Du hører nå på Bærum Biblioteks podcast Studio 44. 10 forfattere, 30 bøker, en del av prosjektet Aktiv Formidling og er sponset av Nasjonalbiblioteket. Hjertelig velkommen tilbake til Bærum Bibliotek og Studio 44. Jeg heter Vilde Mortensen Storesund, og dagens gjest er Nora Dåsnes. Velkommen! Tusen takk! Vi er så glad for å ha deg her. Du har en fast fanklubb her i Bærum. Ikke bare på biblioteket, men blant lånere også, det vet jeg. Så vi er veldig glad. Så utrolig koselig. Det er veldig hyggelig å være her. Yay. Du debuterte som forfatter i 2020 med en helt nydelig tegneserie for barn og unge, som heter 10 kniver i hjertet. Den vant du både Kulturdepartementets tegneseriepris og Pondusprisen for. Vel fortjent. Og den er oversatt til flere språk. Mm. Og den tegneserien vi skal snakke om i dag er også i oversettelsesprosess. Så det er bra. Du skal ta over verden. Du står også bak bildebokserien om Vesle, sammen med Hanna Mailman. En bildebokserie for de minste. Mm-hmm. Og så står dere to også bak en romanserie, en historisk romanserie for voksne, fra Kristiania på starten av 1900-tallet. Yep. Så du har noe for hele familien. Ja, det er, så tenker her er det julegaver for alle, så det er bare en one-stop-shop til dere som trenger det. Ja. Nå spiller vi jo inn denne episoden rett før jul, og så kommer den ut i februar. Men det er jo jul neste år også. Det er det. Så der hører dere. Kjøp julegaver i februar, så er dere tidlig ferdig med det. I 2021 så markerte vi at det var 10 år siden angrepene i regjeringskvartalet og på Utøya. Og det er jo noen hendelser og i tid etterpå som har blitt skildret i veldig mange bøker, tv-serier, podcaster, filmer og så videre. Men en av de aller, aller beste skildringene av den tida er din tegneserie, Ubesvart anrop, som kom ut i 2021. Og for de som ikke har lest Ubesvart anrop enda, hva handler den om? Den handler mest om tiden etterpå, og sett fra perspektivet til de som til karakterer som skal starte på videregående, som er 15-16 år. Hovedpersonen heter Rebecca. Hun har egentlig gledet seg veldig til å få en ny start og komme i gang på byskolen inne i Oslo. Mm. Men når hun, etter 22. juli, så klarer hun på en måte ikke slutte å tenke på den dagen, på hvor hun var, på TV-bildene hun så, på røyksøylen fra sentrum. Mm. Og hun blir støkk i de tankene og får det som kommer opp som flashbacks mens hun egentlig prøver å gå videre med livet sitt. Men i tillegg så blir hun veldig bekymret for etter hvert for broren sin som er litt eldre og sitter med hjemme, spiller med dataspill og blir mer og mer isolert, og som hun begynner å lure på om er samme type person som terroristen. Heftig. Ja. Hvorfor valgte du akkurat 22. juli som tema? Det var egentlig Aschehoug forlag som spurte meg først om jeg kunne tenke meg å lage en sakprosabok for ungdom om 22. juli. Fordi det finnes jo ikke så mye av det enda. Og de som er 15 nå, de husker jo ikke den dagen sånn som vi gjør det. De var jo 4-5. Mm. Så jeg begynte egentlig med å prøve å skrive sakprosa, og så fant jeg ut at der var det veldig mye jeg ikke kunne. Jeg har jo ikke noen journalistbakgrunn eller noe sånt, så jeg ble på en måte, fikk en litt sperre på det, gjorde veldig mye research, og så ble jeg veldig engstelig for om skal jeg få til dette i tid, og følte at jeg hadde tatt på meg noe alt for stort og vanskelig. Mm. Og så gjennom den researchen leste en del om hvordan ungdom har reagert på katastrofer i andre land, hvor de har litt mer forskning, spesielt USA, hvor de har hatt mye skoleskytinger, vært mye forskning gjort etter Columbine, for eksempel, som også jo var sånn gjennomdekket av mediene live mens det skjedde, og med tenåringer som ringte ut fra inn i skolen og sånn, så det var jo ganske mange paralleller. Og da viste det seg i den forskningen at ungdom som ikke var direkte berørt, til og med bodde i andre delstater og ikke hadde noe forhold til den skolen, de fikk
sånn PTSD-lignende symptomer i etterkant. Og det var litt ut av det at hun karakteren Rebecca på en måte dukte opp i hodet. Mm. Og så tenkte jeg, nå prøver jeg å skrive historien til Rebecca som fiksjon. Og sendte en mail til forlaget og var sånn, er det greit hvis dette blir fiksjon i stedet? det var det heldigvis da. Og så begynte jeg, og da kom liksom hele historien mye lettere. Så da ble det den. Mm. Hvordan tenker du at de skildringene av 22. juli skiller seg fra de mange andre skildringene? Jeg tenker jo det vi har fått en del av, og som veldig viktig at vi har, jo skildringer fra de overlevende, de som var direkte berørt, og fra foreldre. Og det tenker jeg at vi har begynt å få et mangfold av det, både i format og fra forskjellige mennesker, er kjempeviktig. Og så har du jo også de mer grundige journalistiske arbeidene, hvor du får mer av faktaene og hva som skjedde, og den nærmeste vi kan få en forklaring. Mm. Men det jeg på en måte tenkte at jeg kunne bidra med, var jo å gå litt inn i den emosjonelle siden av det, og den prøve å på en måte preservere litt den, hvordan det var for oss som ikke var direkte berørt, og hvordan vi reagerte etterpå, både som individer og litt som samfunn. Mm. Prøve å få bevart noe av den stemningen. For jeg tenker det også er viktig å huske. Mm. Mm. Det synes jeg virkelig du har lyktes med. Nå har jo, jeg leste den både da den kom, og så leste jeg den på nytt nå før denne samtalen. Og den traff meg som en slegge begge gangene. Og det kom tilbake så mange minner fra den tida, fordi jeg var heller ikke direkte berørt. Men jeg husker hvordan det var å være i Oslo i de ukene og månedene etterpå. Mm. Og den der mørke skyen som bare hang over alt. Og i resten av landet også, selvfølgelig. Mm. Jeg synes virkelig du har lyktes i å fange den fæle, fæle stemningen på en veldig fin måte. Mm. Men tenker du at det at du har lagd denne historien i tegneserieform, tenker du at det har tilført noe som du kanskje ikke hadde fått i romanform eller sakprosaform? Ja, jeg tenker jo at jeg får jo litt det ytre blikket som gjør at jeg på en måte får med mer av byen, får med bakgrunnen og landskapene som karakterene er i. Og så synes jo jeg mye av det som Rebecca sliter med, og mange av de andre karakterene sliter med i boka, er jo å klare å få uttrykke seg og sette ord på ting. Så det er jo ganske mange sekvenser hvor det bare er tegning og mye stillhet. Og det er jo noe som tegneseriemedier lar deg jo veksle mellom det å observere og det man ser og ordene. Mm. Så jeg synes det var fint å kunne ha det samspillet. Og også det at du får, jeg har jo noen tegninger av, en tegning av kongen og en tegning av Jens Stoltenberg, som jeg jo synes at det å se et bilde på den måten gjør at du på en måte får aktivert minner raskere på en annen måte enn hvis det bare var tekst da. Ja, absolutt. Og så har du jo, det er jo gjort noen aktive valg rundt fargepalett også, kan du si litt om det? Ja, det, som jeg nevnte litt i sted, så får jo Rebecca sånne flashbacks og sterke minner fra 22. juli, og jeg jobbet lenge med å finne ut av hvordan skal jeg kommunisere det, i, sånn at man skjønner at hva som er nåtid og hva som er fortid. Mm. Så det meste av boka er i en sånn gråblå palett, og så kommer minnene i rødt og bryter. Og det gir jo også en effekt, håper jeg da, av at de blir jo veldig forstyrrende og veldig voldsomme i forhold til den veldig dempede fargen i resten av boka, som er litt sånn, i hvert fall jeg opplever at sånne type minner blir jo veldig sånn kraftige og veldig forstyrrende oppi en hverdag da. Så, og det er jo sånne grep som man kan gjøre i tegneserier som det er veldig fint for meg å kunne benytte meg av. Ja, det er veldig virkningsfullt. De slår litt ekstra hardt i her røde ruten. Mm. Og ikke minst det blomsterhavet, som er i full blomst. Masse fine farger. Nå sa du jo at forlaget la litt føringer for hvem du skulle skrive for. Men hva slags leser så du for deg mens du jobbet med Ubesvart anrop?
Jeg så jo både for meg, prøvde å se for meg noen av de tenåringene som jeg kjenner, altså i slekt med eller har søsken av venner og sånn. Og litt både hva de står i nå, for jeg vil jo prøve å gjøre den relevant for dem, med det tenåringslivet som Rebecca har, og de, med tanke på at de også nå har stått i en nasjonal katastrofe i 2 år, og skal prøve å være tenåringer, mens det er så mye sånn, på nyhetene hele tiden, og så mye frykt. Så jeg tenkte på det, men jeg kjente jo at jeg tenkte jo også på de som, altså mine venner og mine klassekamerater fra den tiden, som jeg også snakket med helt i begynnelsen av prosjektet, for å prøve å finne ut av hvor var vi og hva tenkte vi. Og, for jeg tror jo at det også er en bok som, for alle voksne egentlig, det å tørre å på en måte gå litt tilbake til de minnene, og forhåpentligvis da snakke om det med folk. For vi var jo ikke så gode på det rett etterpå. Så jeg håpet jo også at det kunne være en bok som kunne hjelpe til å starte opp igjen litt i samtalene som vi ikke hadde da, men som vi kanskje kan ha nå, i hvert fall. Ja, det var jo målet helt fra starten av, at vi skulle bli flinkere å snakke om det. Jeg tenker at det her er definitivt en samtalestarter av en bok. Alle burde lese den, virkelig. Alle voksne og alle ungdom og... Ja, yngre ungdom også i selskap med en voksen, for å få stilt litt spørsmål underveis og få forklart litt. Hva håper du at leseren sitter igjen med etter å ha lest den? Jeg håper jo at de sitter igjen med håp, selv om det kan være en vond bok å gå inn i på grunn av tematikken. Men jeg håper at man får litt håp og... at man kanskje føler at man har fått litt mer språk til å snakke om det. At man kan dele den med noen andre, og at man kanskje får løsnet litt da, på de tingene som sitter fast. Har du fått noen henvendelser fra lesere etter at den ble sluppet? Ja, jeg har fått hørt, det har vært spesielt fint nå under pandemien å ha Instagram, spesielt da, hvor jeg kan få meldinger fra folk, og det så det har vært veldig fint å høre at det har vært, selv om det er et tema som er tungt, så at de har fått at det har vært håpefullt da. At det har vært også det at mange kjenner seg igjen i skildringene og sånn. Ja, for det er jo også en historie om å begynne på et nytt stadie i livet. Starte på videregående og oppleve noe helt nytt. Den er ganske universell også, sånn sett. Da tror jeg vi kan gå videre til neste bolk på programmet, for du har fått hjemmelekse fra oss, og velge ut 3 bøker som vi skal snakke litt mer om. Og da kan vi jo snakke, eller vi kan starte med den kategorien som er den verste å spørre en forfatter om. Ja. Det er ganske dårlig gjort å spørre en forfatter om hva slags bok man vil kaste i søpla, men så får man jo så deilige svar. Har du lyst til å fortelle hva slags bok du har lyst til å kaste i søpla? Ja, det er jo... Jeg føler at jeg må virkelig forklare meg på den her, men jeg hadde alle bøkene i Narnia-serien i bokhylla. Jeg fikk en sånn samleboks da jeg var liten. Elsket de første bøkene, og så kom jeg og så leste Reisen til ytterste hav, som er den fjerde. Og jeg vil også si, jeg elsker jo sjørøverhistorier, så den er jo litt på kanten til å være der, liksom, de er ute på en båt, og det er en litt sånn odyssé av forskjellige rare øyer de er innom, og kjempespennende. Og selv om ikke Peter og Lucy var med, nei, Peter og Susan er med i den, så var jo Lucy med om. Det var liksom, men så var det slutten, husker jeg, at det var en av mine sånn virkelig største skuffelser som leser som barn, hvor de første, for det, på dette punktet her, da, så hadde alle bibelreferansene gått helt over hodet på meg. Og så kom jeg til slutten av den boka, hvor de kommer til da, denne kanten av verden, på en måte. Og der står det et lam, og så blir lammet til en løve. Og jeg husker selv, jeg som var 10 år omtrent, var litt sånn, dette var veldig kjent. Dette har jeg hørt før.
Og så jeg var jo sånn, oi, Aslan er jo Jesus. Det var jeg ikke helt klar på. Og så i tillegg så får jeg lyset beskjed om at nå får du ikke komme tilbake til Narnia. Og det var også noe som jeg bare, hæ? Jeg ville jo ikke bytte ut alle hovedpersonene som jeg liksom fått et forhold til i de neste bøkene. Så jeg var sånn... Jeg ble så skuffet av den slutten. Så det er derfor den er der, da, som jeg bare husker som en sånn... Da følte jeg meg sveket av C.S. Lewis, rett og slett. Og det sitter fortsatt i. Det sitter. Jeg har aldri lest resten av sånn. Nei, det var ikke det der. Og det er selvfølgelig helt lov å elske Narnia, og jeg dømmer ingen for det. Men bare meg, jeg personlig, som omtrent 10 år, ble så veldig skuffet av den boka. At det... Ja. Altså, det er jo ingenting som er verre enn å bli skuffet av sånne barndomshelter. Mm. Det husker man jo for resten av livet. Uff, ja, nei, jeg tror aldri jeg kom så langt i Narnia-serien. Mm. Men det fikk jeg nesten litt lyst å bare starte fra starten og ja. Lese dit bare for å kjenne litt på det selv. Mm. Jeg synes jo hele resten av den boka er kjempekul, så det er jo, den er jo verdt å lese. Mm. Og så får man heller kjenne, føle på det man føler når man kommer til slutten. Og det høres litt sånn Pirates of the Caribbean møter Narnia ut, ja, nesten. Ja, det er litt det. Altså. Veldig, ja. Men jeg skulle jo ønske at han ikke hadde skrevet den som en barnebibel, da, som jeg senere fant ut at det var intensjonen med den. Så, ja, ikke sant. Ja, nei, men det husker jeg selv. Jeg skjønte ikke før jeg var voksen at det var noen referanser der som var sneket inn på lurt vis. Men har du lest resten av serien på nytt etter det? Altså frem til bok 5? Ja, det tror jeg. Jeg synes jo, jeg er veldig fan av den første boka også, som egentlig ikke har Pevensie-barna i seg, men som er veldig sånn mystisk og litt skummel. Det er jo alltid veldig gøy når du finner en barnebok som virker som den egentlig er litt for skummel for barn. Mm. Hun heksa er veldig skummel i den første, husker jeg. Men det er da han, jeg vet ikke om hvis du har sett filmen eller noe, men det er jo han professoren i det gamle huset, som barn, som er den første boka. Og hvordan de, det er jo han da som bygger det skapet til slutt, som de går gjennom i bok 2. Ok, ja, nei, jeg skjønner at jeg må ta et lite gjensyn med Narnia. Det har jeg ikke fått med meg. Skal vi gå videre til neste kategori, som er guilty pleasure? Det er jo litt lettere å snakke om, heldigvis. Jeg vil jo, som guilty pleasure har jeg jo, har jo ikke noe skyldfølelse for noe jeg konsumerer av media, egentlig. For en måte, som du sa da, så har jeg og Hanna skrevet en sånn romanserie, som jo er litt sånn, det har jo veldig lav status i litteraturverden. Selv om jeg synes det er en både kjempemorsom kategori å skrive i, og også en helt veldig koselig og ordentlig ting å lese. Så, men når jeg tenkte på engelsk har det et uttrykk som er comfort reads. Ja. Så sånn du går til når du bare vil ha, liksom, det skal være hyggelig og det skal være lett å lese. Og, så en bok jeg leste nylig da er jeg veldig glad i fantasy. Og sånn type amerikansk sånn young adult-sjangeren, for det, er liksom, det glir så greit ned, og det er spennende. Og, så det er en bok som heter Six of Crows av Leigh Bardugo, som jeg leste for noen år siden, og den var bare sånn, den bare slukte, ganske tjukk bok, og så er det to bøker i en serie, og det er da en sånn, heist plott, så det er en sånn gjeng med tyver som skal klare å bryte seg inn og få liksom kidnappet ut da, en fyr fra et sånn høysikkerhetsfengsel i en fantasyverden. Og det er bare kjempespennende, og det er også digget med den, som jeg tenkte det å jobbe med plott spesielt som er liksom spenningsbaserte, som jeg har gjort litt i den romanserien, det er jo at du prøver jo da å la det gå mest mulig galt for karakterene, sånn at leseren sitter og liksom, hvordan skal de komme seg ut av det her? Og det er hun så rå på, hun forfatteren i de to bøkene, hvor der de legger en plan, og så prøver de, og så går alt galt, og så legger de en ny plan, og så feiler den planen, og du sitter og bare, dette her kan jo aldri gå bra. Så det synes jeg bare er sånn herlig, liksom, lage seg en svær tekanne og bare bo i sofaen hele dagen og lese et type bok. Men er det humor også i boka da? Ja, de har veldig bra kjemi med karakterene, så det er liksom mye sånn morsom dialog og
Den har jo også, som veldig digg med å lese nyere fantasy, at det jo kvinnekarakterer som mer ordentlige, og det skjeve karakterer i den, og det liksom, som også veldig digg når man, at man får det i feel-good-bøkene sine. Mm. Mm. Jeg bare lest så vidt om den før du kom, og da var det noen som nevnte Game of Thrones, men det tror jeg var med tanke på hvor mange karakterer det er, at det er veldig mange som er med her. Stemmer det? Er det et stort persongalleri? Ja, og så bytter du jo perspektiv da, gjennom, og det gjør det også litt spennende, fordi du skjønner jo fort at disse tyvene og litt sånn sammensatte grupper, de er jo med forskjellige motiver, så det legger veldig opp til at sånn, nå er det ikke sikkert at alle vil hverandre helt vel i oppi her, så det er jo sånn Ocean's Eleven møter Game of Thrones. Ja, ikke sant? Altså opplevd. Der har du salgslinja si. Jeg vet at vi har hatt mye venteliste på den forfatteren her, så jeg har skjønt at det er noe jeg kanskje burde lese selv etter hvert. Ja, for de har jo laget en Netflix-serie av de første bøkene i det universet da, som også er helt greie, men jeg synes hun liksom var enda bedre i Six of Crows da. Ja. Det var litt mindre klassisk sånn The Chosen One fantasy og mer bare gøy gjeng med tyver på tur. Det er litt deilig når det for en gang skyld ikke er en som er The Chosen One, at alle faktisk har en rolle å spille. Absolutt, ja. Da går vi videre til den siste, og hyggeligste kategorien egentlig, en bok som du elsker med hele ditt hjerte. Det er jo flere av de, så da måtte jeg også tenke litt faktisk, men jeg tenkte på en måte som også er litt relevant til ubesvart andre, på litt sånn litterære forbilder med det å skildre enkeltmennesker i katastrofer. Så husker jeg leste Vredens druer, eller Grapes of Wrath, av John Steinbeck under flyktningkrisen i Europa, da krigen i Syria virkelig begynte å gå dårlig. Og det var så den parallellen mellom den amerikanske, og dette var jo da en flyktningkrise som var internt i USA på 30-tallet, da du hadde det svære børskrakket, og som førte til at veldig mange mistet hjemmene sine, for de hadde jo lån på dem. Og du hadde dårlige avlinger som kom på toppen av det, i disse Dust Bowl-statene, som de kalte det, fra liksom indre, virkelig sånn indre ytre små steder. Og så alle disse som da pakker med seg det de har av eiendeler, og prøver å komme seg til California for å få jobb. Og når de først kommer dit, så blir de jo både diskriminert, og du får det problemet med at alle underbyr hverandre på arbeidspris, så ingen ender opp med å få ordentlig betalt for å drive og være sesongarbeider og plukke frukt. Så det er en sånn svær humanitær krise. Og den skildringen av hvor umenneskelig gjort de blir av spesielt middelklassen, som ikke synes noe om disse folka som kommer og snakker rar dialekt og er veldig sterk, og også den familien som man følger, og de karakterene som man blir veldig glad i, og som det jo ikke går så bra med alle sammen. Så jeg synes det at han klarte å både skildre liksom størrelsen av katastrofen, og at man fikk en veldig god forståelse av problemet, men at du samtidig fikk de enkeltskjebnene og karakterer som føles som ekte mennesker, og ikke bare er sånne sånn eksempelperson som man ofte får i bøker som prøver å være sånn om samtiden, liksom om et problem da. Det synes jeg er så synes jeg er en helt sånn egen evne som Steinbeck har, og i andre bøker jeg har lest han også. Men det var den første, så det er den som sitter liksom mest i hjertet da, etterpå. Er det sånn at du kommer tilbake til den med jevne mellomrom og leser den på nytt og ja, i hvert fall seksjoner av det, for jeg synes jo også språket hans er jo helt fantastisk. Så de skildringene av landskapet og er bare sånn, kan bare sitte og lese og forsvinne liksom helt inn i den verdenen. Så du har rett og slett blitt litt inspirert av han? Ja, veldig. Så jeg tenker jo på sånn, det, på en måte samfunnsoppdraget som man har som forfatter, og det å prøve å
bidra på en eller annen måte og tenke på ha et aktivt forhold til hvilke historier det jeg formidler og hvordan det jeg bruker den plattformen man får og det privilegiet det å stå I bibliotekshyller og, så han veldig forbilde der, synes jeg. Det skjønner jeg godt. En grunn til at han regnes med en av de store. jeg tror synes det var en fin avslutning å slutte på Steinbeck. Og, da sier jeg tusen takk for at du kom. Det var veldig hyggelig å ha deg her. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det var veldig fint å bare få snakke om bøker I en halv time. og takk til deg som hørte på.